Hallo alle sammen, Sandra her, og velkommen tilbake til min kanal. Når dere ser denne videoen her, så har jeg endelig fått sommerferie fra studiene mine. Så det synes jeg er veldig kjekt, og jeg tenker at jeg har lyst til å feire med en giveaway. Denne giveawayen den er i samarbeid med Personlig Almanak, og jeg har vært så heldig at jeg får lov til å gi vekk et gavekort til en av dere. Det gavekortet det kan du for eksempel bruke på en personlig almanak, en planleggingsbok, og kanskje også noen penner eller noe utstyr. Det som jeg har en egen planleggingsbok som jeg har designet helt selv. Dette her det er et bilde som jeg har valgt. De har hatt litt sånn utvalg av sider man kan velge, men i tillegg til det så kan du også velge å designe de helt egen forsiden. Jeg har tidligere for eksempel hatt en collage med bilder, eller så har jeg hatt en quote eller noe sånt på fremsiden. I boka så velger du også selv hva du vil ha. Så jeg har valgt å ha månedssider og sider for hver uke. Og i tillegg så har jeg valgt å ha litt blanke sider bak som jeg kan notere på. Så det er veldig, veldig kjekt. Og en annen ting jeg liker veldig godt med disse planleggingsbøkene her, det er at du velger helt selv hvilken måned boka skal starte på. Så hvis du vil, så kan du la boka starte i juli, men du kan også velge å vente til august eller november-desember, hvor tid det enn passer best for deg å ha denne boka til å starte. I tillegg til en personlig almanak, så har jeg også litt penner. Jeg har disse her fineliner-pennene fra Stabilio, og i tillegg så har jeg litt markeringstusjer. Og det her er veldig, veldig fint å ha. Disse markeringstusjene her er noen av de beste jeg har vært borte i. Jeg brukte de gjennom hele eksamensperioden min. Spesielt denne gule her, tror jeg er den beste gule highlighteren jeg noen gang har brukt. Den blir så klar og så fin. Så denne her er absolutt en favoritt hos meg. Men dette her det er jo en giveaway. Jeg har fått lov til å gi vekk et gavekort til en av dere. Så for å delta, så må du rett og slett bare passe på at du abonnerer på kanalen min. Dette her det skal være en giveaway for mine abonnenter, så bare sjekk om du abonnerer her nede. Og når du har gjort det, så er det bare å legge igjen en kommentar. Og da er det også veldig fint hvis du legger igjen en måte jeg kan kontakte deg på. Så enten legg igjen en e-postadresse eller Instagramen din, og pass på at du er tilgjengelig hvis jeg sender deg en melding eller en mail. Så ja, pass på at du deltar innen 1. juni. Da kommer jeg til å trekke en vinner. Og utenom det så må dere ha en fortsatt fin dag videre. Jeg ønsker dere lykke til, og så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!